ting som jeg lurer på om du vet. Og det at Osmund Menje, han var med i krinsen som startet den norske turistforening. Det gjorde jeg ikke på nettet akkurat, men det gjorde jeg i Kristiania by. Og han var den første som bygde seg hytte på Eidsbogården. Den der, den bygde ihop med tre are.